Yo, kjære folkens, hjertelig godt tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg å kjøre på med en klassisk Q&A. Med andre ord, en spørsmålsrunde. Jeg har spurt dere om spørsmål, fått en del spørsmål, og nå så skal jeg da svare på de. Før den videoen jeg startet, så vil jeg bare takke for supporten på min forrige video. Gjerne legge en like på denne videoen. Klarer vi å nå 1000 likes? Så hadde det vært fett. Jeg vet dere klarer det. Alright, let's go! Så første spørsmål er da fra Real Emilian. Hva ville du valgt hvis du måtte velge mellom å aldri se på film igjen, eller å aldri se serie igjen? For å være helt ærlig, så de siste årene har du vel ikke gått i så veldig mye film. Mest serier og sånne ting, så... Og det er jo mye mer innhold i en serie. Ja, jeg må nok gå for å aldri kunne se film igjen, og heller se på serier. Neste spørsmål er fra Makob. Makobabs. Hvordan føler du at skolelivet går, og hva er planene for fremtiden? Så vi kan da ta skolelivet først. Føler jo det går bra, får helt ok karakterer, trives på skolen, litt mye å gjøre av og til, men alt i alt så går skolelivet bra. Og så er det da planene mine for fremtiden. Det er litt vanskelig nå som vi er i den situasjonen vi er i. Når jeg er ferdig på skolen så har jeg veldig lyst til å dra ut i verden, reise, lage content, forhåpentligvis kunne leve av det. Og egentlig bare lage masse content for dere. Tuvis sier, hva skal du drive med etter videregående? Det blir litt samme som forrige spørsmål, men... ja, med en gang jeg er ferdig på skolen, som er cirka 1,5 år til, så har jeg lyst til å reise ut og make fett content. Dennis spør, kan du ha giveaway på 50 000 abonnenter? Altså, jeg hadde tenkt å kanskje ha en giveaway på 50 000 abonnenter. Altså når og hvis vi når det. Men jeg er usikker på hva, og... ja, kommenter nedenfor hvis dere er keen på en solid giveaway på 50 000 abonnenter. Emilian spør, favoritt treningsøvelse? Altså, den er litt vanskelig. Eller nei, det må jo bli benken. Altså benkpress. Maximilian spør, hva er det som motiverer deg med YouTube? Eller til YouTube? Jeg vil si at det som motiverer meg mest til drive med YouTube og poste content og... ja, det er vel mye det at jeg har en tanke og en drøm om å kunne leve av det. Og hvis jeg skal det, så må jeg jo jobbe hardt for det. Ingenting kommer gratis, så det i seg selv motiverer meg ganske mye. Og hvis jeg er litt umotivert, så tenker jeg liksom, hva er det egentlig jeg vil med YouTube og sosiale medier? Så det er vel den der drømmen om å kunne reise rundt og kunne leve av YouTube og sosiale medier, som er stor motivasjon i seg selv. Og med tanke på sånn andre folk som motiverer meg, så er det vel Face Tico, Jesse James West, Jon Olsson så klart. Ja, det er i hvert fall noen av de jeg ser på som motiverer meg mye. Så Akera spør, ser du på serier? I så fall hvilke, og anbefaler du dem? For tiden så ser jeg mest på YouTube, men jeg har da for eksempel begynt å se på Outer Banks på nytt. Mandalorian så klart, sesong 1 og 2. Papirhuset og The 100 er jo også veldig bra. Og så anbefaler de. Hvis du har noen serietips som du anbefaler, kommenter den nedenfor. Next question. Trym Ramstad sier, flex litt muskler til oss da. Nei. Flexing av muskler, det får vi ta senere. Vent i 1 year transformation video. Snart. Ok. Fredrik sier, hvorfor går du ikke på noen idrett? Altså, jeg går jo på en måte på idrett. Bare ikke organisert idrett. Jeg står jo på twintip, ofte. Trener styrke nesten hver dag. Sykler på sommeren. Jeg gikk jo på basket og fotball før. Og det var veldig mye treninger. Og det tok jo veldig mye tid. Som også gjorde at det ble mindre tid til andre ting. Så jeg driver jo med idrett nå, men ikke noe sånn organisert idrett. Oliver Dahl sier, hva er det beste skianlegget du har vært på? Og det er da uten tvil Åre. Jeg får dessverre ikke dratt dit i år på grunn av det viruset vi har luskende rundt her. Jeg har da hytte i Åre, og det er ganske rått skianlegg. De har smooth park, masse puddemuligheter, off-piste. Ja, det er dritstort, de har alt egentlig. Så beste skianlegget jeg har vært på må nok bli Åre uten tvil. Blend spør, hvilket spill spiller du nå? Nå for tiden så går det mest i Counter-Strike Global Offensive, altså CSGO, og Call of Duty, Warzone. Plukker litt hoder der, og blir ikke så mye gaming, men spiller jeg, så bytter jeg mellom de to. No way, tror jeg vi skal komme med et spørsmål her. Straight up! Hva studerer du?
Jeg er fortsatt på videregående, så jeg studerer ingenting nå, men hvis du tenker på valgfag og sånn, så har jeg toppidrett, rettslære, entreprenørskap, 2P-matte og... Ja, jeg tror det var alle valgfagene, men ja, der har du svaret, Travis Scott. Magnus spør, hvor mye benker du? Og jeg benker vel rundt 75 kilo. Her har du et klipp av det. Yeah! 75 kilo var siste jeg benka, og det er veldig lenge siden, så jeg vet ikke om jeg benker mer eller mindre nå. Men det får vi vente og se, hvis jeg klarer å åpne treningssenteret snart da. Sad Duck spør, har du noen gang stått på snowboard, eller kun slalom? Og ja, jeg har stått på snowboard før. Jeg vil ikke si at det var veldig lenge, men jeg husker at det var en vinter, jeg husket meg et snowboard. Fikk et fresh sånn gult Nesquik snowboard til jul. Og så tror jeg at jeg gikk på sånn der snowboardkurs med en venn. Gjorde det noen uker, tror jeg. Stod litt snowboard, og så bare ditchet jeg det. Ja, så jeg har ikke akkurat hatt den lengste snowboardkarrieren. Jeg har stått mest slalom og twintip i hvert fall. Albert spør, kan du ha merch? Bare vent. Jeg kan røpe at jeg og noen folk faktisk driver og jobber litt med det nå. Så kanskje noe skjer i sommertider. Hvem vet? Kommenter nede hvis du har hypet for merch. Eller ja, et fett brand. Fredrik spør, er det mye øving til prøver på videregående? Og for å være helt ærlig, så kommer egentlig det an på hvor, eller hva målet ditt er med videregående. Har du lyst til å komme ut med 5 i snitt, så ja, da er det mye øving. Det er vel egentlig ikke noe sånn fasitsvar på det. Det er vel mer hva slags mål man har, og hva slags karakter man vil ha. Men jeg kan si at det er en del mer øving som skal til, enn det er på ungdomsskolen. Skal vi se om det er noe mer spørsmål her da? Ey, vi har hittet 47.000 abonnenter. Let's go! Skål for det. Julebrus og juletre nå, er sånn det skal være. Hva er drømmebilen din? Og, altså drømmebilen min, det... Ja, jeg vet ikke om dere kan se det, men det er Audi R6. Som jeg har her som bakgrunn. Den er smooth. Bare vent en dag, så skal jeg ha den. Nå har vi kommet til siste spørsmål, folkens. Beklager det, men shouta til FF-fyren som får det siste spørsmålet i denne videoen. Han spør da om jeg kan lage en til A Day in My Life-video. Og kort og enkelt, så ja, men ikke enda. Altså, dagen min er veldig kjedelig nå for tiden. Så en dag i mitt liv-video hadde vært rimelig kjedelig nå. Men jeg skal love deg at det kommer en til A Day in My Life-video i fremtiden. Så det var det. Jeg håper at dere likte dagens video. Hvis du likte den, gjerne legg igjen en stor tommel opp. Gjerne følg meg på Instagram. Markus Rosmer, det er helt gratis. Og ja, vi snakkes. Grind season is on. Let's go. Ha det bra, gutter og jenter. Sayan. Honestly, I don't know who the fuck did first. This is my friend and my fault. I'm a extra, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at all this, silly, I'm bad.